Tag, wir... Oi! Hello, my name is Joachim. I play the drums in Underwing and I am going to record the drums for a new song today called Where Gods Conspire. Ikke kick meg på bandet! Take two. God start. Complete motherfuckers! No, we are finished with the bass recording. It was totally awesome. Du sjuk? Litt grann. Ja. Jeg har liksom vært litt syk helt siden du smittet meg. Har du? Ja. Ja. Du kan ikke bare stikke det etter vitrinen ditt. That's what she said! Det er ikke noe applaus her i går, nei. Nei. Velkommen til Magnus sin gitardag i studio. Kjør! Where Gods Conspire. Hvordan er formen, Magnus? Den er haltende, men bedre enn i går. Ja. Så du er klar for å track litt gitar i dag? Jeg er klar for å track litt gitar i dag. Jeg er litt nervøs som alltid og svetter av den grunn, men ja. Det går fint. Ja, men da tar du en snus, og så slapper vi litt av i grann tid, ok? Har en snus i det. I am ready to. You're ready to? Yes. Nå. Ja, internasjonal. Det er bra, Joachim. Det er bra du viser initiativ. Ja. Det er sånn de gjør på ordentlig, i ordentlig studio. Du klar, Magnus? Klart å track litt gitar? Ja. Hva sier du, Joachim? Har du stemt? Nei. Ta stem da. Ja, hva skjer nå, Thomas? Nei, det som skjer nå er at vi har en veldig dårlig gitar. Nei, det er eneste. Du kan ikke ha det her med nå. Nei, ok. Så det vi prøver å få til da, er å dempe den lyden, sånn at vi får et bedre signal, uten masse signalforstyrrelser. Ikke sant, Joachim Valle Mikkelsen? Ja. Jeg vil ha det på film, men jeg glemmer å skru på lyden. Da blir det to klipp til da! Nei! Nei! Nei, ja! Nei, ja! Where God's gonna spare? Ja, Joachim. Hva synes du om dagen er? Today has been very good. We are finally finished with recording. Ja, Enieto Kotori. Yeah. Hvordan føles det med å spille inn vokal? Hvordan det føles? Føles det som å spille inn vokal? Enieto er i studio-booten.
Ja, nå hører han ting. Hey, man! You're out there somewhere. There you are. Here I am. I'm a slave. Nei, bandet kommer til å splitte opp! Nei! Dette kan ikke skje nå igjen!